Leksjon 1. Innovasjoner i helsevesenet. Hei, Anna. Har du hørt om de nye initiativene for å bringe innovasjoner til helsevesenet? Ja, det har jeg. Målet er å gjøre helsevesenet mer tilgjengelig og effektivt. Hvilke konkrete endringer foreslår de? De fokuserer på telemedisin, som gjør det mulig for pasienter å konsultere leger online. Det er ganske praktisk. Har du noen gang brukt telemedisin? Jeg har. Det var veldig nyttig under pandemien. Det sparte tid og gjorde avtaler enklere. Tror du det vil fortsette å vokse? Definitivt. Flere mennesker anerkjenner fordelene. Hvilke andre innovasjoner tror du kan forbedre helsevesenet? Jeg tror at innlemmelse av kunstig intelligens kan forbedre diagnose og behandlingsplaner. Det er fascinerende hvordan teknologi kan hjelpe. Jeg er enig. AI kan analysere data raskt og identifisere mønstre. Har du lest om noen vellykkede AI-applikasjoner i helsevesenet? Ja, jeg leste at AI brukes til å forutsi sykdommer før symptomene dukker opp. Det er imponerende. Hva er din mening om bærbar helseteknologi? Bærbare enheter er gode for å overvåke helse. De kan spore kondisjon og vitale tegn i sanntid. Bruker du noen treningssporere? Det gjør jeg. Det hjelper meg å holde meg motivert for å nå mine treningsmål. Tror du at disse enhetene kan endre helsevanene våre? Absolutt. De oppfordrer folk til å være mer aktive og bevisste på helsen sin. Hvilke funksjoner synes du er mest nyttige i trekken din? Jeg elsker pulsmåleren. Det gir meg innsikt i treningsintensiteten min. Hva med deg? Jeg synes søvnsporingsfunksjonen er veldig nyttig. Det viser meg hvor godt jeg hviler og hjelper meg med å forbedre søvnvanene mine. Det er interessant. God søvn er avgjørende for generell helse. Har du lagt merke til noen endringer siden du begynte å bruke den? Ja, jeg har blitt mer bevisst på søvnmønstrene mine og prøver å prioritere hvile. Hvilke sunne vaner har du adoptert nylig? Jeg har begynt å lage mat mer hjemme. Det er sunnere og lar meg eksperimentere med nye oppskrifter. Liker du å lage mat? Det gjør jeg. Det er en fin måte å utforske forskjellige retter. Hva er din favorittrett å tilberede? Jeg elsker å lage stirfri. Det er raskt, sunt og allsidig. Hva er din oppskrift? Jeg liker å lage hjemmelage pizza. Det er morsomt å tilpasse med forskjellige pålegg. Leksjon 2. Gjenbruk av ideer. Hei, Anna. I stedet for å kjøpe nye møbler, brukte jeg noen gamle. Det er en smart idé. Hva brukte du på nytt? Jeg gjorde en gammel bokhylle om til en stilig barvogn. Det ser bra ut. Har du noen gang gjenbrukt noe? Ja, jeg forvandlet en gammel stige til en bokhylle. Det gir et rustikt preg på rommet mitt. Hva inspirerte deg til å gjenbruke? Jeg ønsket å spare penger og redusere avfall. I tillegg er det morsomt å være kreativ. Liker du DIY-prosjekter? Jeg elsker dem. Det er tilfredsstillende å skape noe unikt.
Hva er ditt favoritt-DI-prosjekt du har fullført? Jeg lager et salongbord av gjenvunnet tre. Den er solid og har karakter. Hva med stigebokhylla din? Det er min favoritt. Jeg malte den i en lys farge, og den skiller seg virkelig ut. Foretrekker du maling eller trebearbeiding? Jeg liker trebearbeiding. Det er noe givende med å forme materialer. Har du et foretrukket håndverk? Jeg elsker å male. Det er en fin måte å uttrykke følelser på. Har du noen gang malt møbler? Ja, jeg malte en stol i et morsomt mønster. Det gir en pop av farge til rommet mitt. Hva med deg? Jeg malte en gammel kommode. Det gikk fra kjedelig til levende. Har du noen tips for maling av møbler? Start med maling av god kvalitet og sørg for å slipe overflaten først. Det hjelper malingen å feste seg bedre. Hva er din favorittfarge å bruke? Jeg elsker å bruke blågrønn. Det er så forfriskende og beroligende. Har du en go-to-farge for prosjektene dine? Jeg pleier å velge jordfarger. De skaper en varm atmosfære. Har du noen gang gjort noen upcycling-prosjekter? Ja, jeg gjorde glasskrukker til dekorative vase. De tilfører sjarm til hjemmet mitt. Hva er det mest uvanlige elementet du har brukt på nytt? Jeg lagde en gang en hundeseng av en gammel koffert. Det viste seg koselig og stilig. Har du planer for ditt neste prosjekt? Jeg vil lage en hagebenk fra paller. Det vil være perfekt for uterommet mitt. Hva er det neste på DI-listen din? Jeg tenker på å lage en tilpasset bilderamme. Det blir et fint tillegg til veggen min. Leksjon 3. Kulinariske herligheter. Hei, Anna. Jeg kom nettopp tilbake fra en fin restaurant. Jeg spurte servitøren hva dagens spesialtilbud var. Det høres spennende ut. Hva anbefalte sjefen? Han anbefalte sjømatpastaen. Det hørtes deilig ut. Er du tilhenger av sjømat? Absolutt. Jeg elsker reker og kamskjell. De gir en god smak til pasta. Har du prøvd å lage sjømatpasta hjemme? Jeg har. Det er ikke så vanskelig, og det smaker friskt. Hvilke ingredienser tror du er avgjørende for en god sjømatpasta? Friske urter som persille og basilikum løfter virkelig retten. Og en god hvitløkssaus gjør det enda bedre. Hva liker du å pare det med? Jeg serverer den vanligvis med en sidesalat og hvitløksbrød. Det fullfører måltidet perfekt. Har du en favoritt-sideskål? Jeg liker en lett cæsarsalat med sjømatpasta. Knassen til croutonskinn er en fin kontrast. Har du noen gang prøvd en annen type pasta? Ja, jeg prøvde nylig fettuccine med en fløtesaus. Det var rikt og tilfredsstillende. Hva er din favorittpastaform? Jeg elsker farfalle. Formen er morsom, og den holder sauser godt. Tror du formen på pasta påvirker retten? Definitivt. Ulike former kan endre tekstur og hvordan sausen klamrer seg til den.
Hva er din go-to-saus til pasta? Jeg lager vanligvis en enkel marinara, men jeg liker å eksperimentere med pesto også. Det gir en frisk smak. Har du prøvd å lage dine egne sauser? Ja, jeg lagde en hjemmelaget tomatsaus en gang. Det var mye smakligere enn kjøpt i butikken. Hva er ditt favorittkjøkken å lage mat? Jeg elsker italiensk mat. Smakene er levende og trøstende. Hva med deg? Jeg liker å lage middelhavsretter. De er sunne og inneholder ofte ferske ingredienser. Prøver du ofte nye oppskrifter? Det gjør jeg. Jeg elsker å oppdage nye smaker. Det er en morsom utfordring å gjenskape restaurantretter hjemme. Har du noen gang tatt en matlagingskurs? Ikke ennå, men jeg vil gjerne. Å lære av en kokk ville være fantastisk. Vil du være interessert i å bli med i en klasse? Absolutt. Det ville være en fin måte å forbedre ferdighetene våre og ha det gøy. Hvilken type klasse vil du ta? Jeg vil gjerne prøve en sjømatmatlagingskurs. Det ville være interessant å lære nye teknikker. Leksjon 4. Kunstutforskninger. Hei Anna, har du vært i det nye kunstgalleriet i sentrum? Nei, det har jeg ikke. Jeg har hørt gode ting om det. Hva kan du fortelle meg om det? Vel, hvis du er interessert i skulpturer, er det et galleri i sentrum med fantastiske. De har en rekke stiler. Det høres spennende ut. Jeg elsker skulpturer. Har de noen kjente artister omtalt? Ja, de har noen stykker av lokale kunstnere så vel som noen få kjente skulptører. Det er en fin blanding. Hvilken type skulpturer liker du mest? Jeg liker abstrakte skulpturer. De får meg ofte til å tenke og føle annerledes. Hva med deg? Jeg foretrekker realistiske skulpturer. Det er noe fascinerende med å fange naturtro detaljer. Har du noen gang prøvd å skulpturere deg selv? Jeg tok en keramikklasse en gang, og det var så gøy. Det var utfordrende, men givende. Har du noen gang laget noe? Jeg prøvde meg på leiremodellering på videregående. Det var rotete, men hyggelig. Vil du ta en annen kunstklasse? Definitivt. Jeg tenker på å prøve et skulpturverksted. Det ville være flott å lære nye teknikker. Hva med deg? Jeg vil gjerne ta en malerkurs. Det er en annen form for uttrykk. Hvilket medium foretrekker du for kunsten din? Jeg liker å jobbe med leire fordi det er taktilt og fleksibelt. Det gir mulighet for kreativitet. Har du en favoritt-malestil? Jeg er tiltrukket av impresjonisme. Fargene og penselstrøkene skaper en så emosjonell innvirkning. Hva synes du om moderne kunst? Moderne kunst kan være veldig tankevekkende. Noen stykker får meg til å stille spørsmål ved hva kunst egentlig er. Har du sett noen moderne kunst som overrasket deg? Ja, jeg så en gang en gigantisk installasjon laget av resirkulerte materialer. Det var både vakkert og meningsfylt. Hva er ditt favorittkunstverk? Jeg elsker Det Tinker av Rodin.
Den fanger dyp kontemplasjon vakkert. Har du en favorittartist? Jeg beundrer Van Gogh for hans unike stil og emosjonelle dybde. Hans bruk av farger er fantastisk. Hva tror du gjør kunst viktig? Kunst gjenspeiler kultur og følelser. Det forbinder mennesker på tvers av forskjellige bakgrunner. Tror du alle burde prøve å lage kunst? Ja, det er en fin måte å uttrykke seg på og kan være terapeutisk. Hva hindrer flere mennesker fra å prøve det? Leksjon 5. Beroligende regn. Hei Anna, jeg hørte på regnet i morges. Det kan være ganske beroligende, tror du ikke? Definitivt. Lyden av regn er perfekt for avslapning. Det får meg til å føle meg koselig og rolig. Liker du regnfulle dager? Det gjør jeg. De er flotte for å holde seg innendørs og lese en god bok. Hva er din favorittaktivitet på en regnfull dag? Jeg elsker å se filmer. Det er noe spesielt med å krølle seg sammen med et teppe og en varm drink. Hva er din go-to filmsjanger? Jeg liker thrillere. De holder meg på kanten av setet mitt. Hva med deg? Jeg foretrekker komedier. De lyser alltid opp humøret mitt. Har du sett noen gode thrillere i det siste? Ja, jeg så en forrige uke som hadde en uventet vri. Det var spennende. Liker du å se filmer alene eller med venner? Jeg liker begge deler. Å se med venner gjør det morsommere. Men noen ganger liker jeg freden ved å se alene. Hva med deg? Jeg liker også å se med venner. Det er morsomt å diskutere filmen etterpå. Har du noen gang binge-watch-serie på regnværsdager? Absolutt. Jeg har nylig sett på en ny serie om en detektiv. Det var så engasjerende. Har du spidd noe i det siste? Jeg startet en essay-serie som er veldig fengslende. Handlingen er så fantasifull. Hva tror du gjør en serie verdt å se? God karakterutvikling og en overbevisende historie er nøkkelen. Jeg elsker også når det er uventede vendinger. Hva med deg? Jeg er enig. Jeg liker serier som får meg til å gjette. Det er spennende når du ikke kan forutsi hva som vil skje videre. Ja, det får deg til å ønske å fortsette å se på. Tror du regnvær påvirker måten vi føler om filmer? Jeg tror det gjør det. Regnfulle dager skaper en perfekt atmosfære for å nyte filmer. Det legger til opplevelsen. Hva synes du om å se dokumentarer? Jeg liker dem. De er informative og ofte inspirerende. Har du en favorittdokumentar? Jeg elsket den om naturen. Cinematografien var fantastisk. Hvilket tema foretrekker du i dokumentarer? Jeg er fascinert av historien. Å lære om fortiden kan være veldig øyeåpnende. Har du noen gang sett en dokumentar som endret perspektivet ditt? Ja, en om klimaendringer fikk meg virkelig til å tenke på vår innvirkning på planeten. Det var øyeåpnende. Hva tror du vi kan gjøre for å hjelpe? Leksjon 6. Verdens underverker. Hei Anna,
Jeg så nettopp en dokumentar om naturlige underverker, og det var fantastisk. Det høres fantastisk ut. Hva lærte du av det? Absolutt. Det er en påminnelse om hvor vakker og stor verden virkelig er. De inneholdt steder som Grand Canyon og Great Barrier Reef. Jeg har alltid hatt lyst til å se Grand Canyon. Utsikten må være utrolig. Har du vært der? Ikke ennå, men den er på bucketlisten min. Jeg hørte solnedgangene der er fantastiske. Hva er en destinasjon på listen din? Jeg vil gjerne besøke nordlyset på Island. Fargene på himmelen ser magiske ut. Har du sett noen naturfenomener? Jeg så en gang en meteorregn mens jeg campet. Det var fascinerende. Liker du camping i naturen? Ja, det gjør jeg. Å være utendørs er forfriskende. Jeg elsker å sitte ved bålet og stirre på stjerner. Hva er ditt favoritt-campingminne? Jeg husker at jeg vandret til en skjult foss. Det føltes som et skikkelig eventyr. Har du oppdaget noen skjulte perler mens du reiser? Ja, jeg fant en bortgjemt strand som var perfekt for svømming. Det var som et paradis. Hvordan planlegger du vanligvis turene dine? Jeg liker å undersøke på nettet og lage en fleksibel reiserute. Det gir mulighet for spontanitet. Hva er planleggingsstilen din? Jeg foretrekker å ha en blanding av planlagte aktiviteter og fritid. Det holder ting spennende. Synes du det er viktig å oppleve lokal kultur når du reiser? Absolutt. Å prøve lokal mat og delta i tradisjoner gjør turen mer autentisk. Hva er den mest minneverdige lokale retten du har prøvd? Jeg prøvde en gang paella i Spania. Det var deilig og fullt av smaker. Hva med deg? Jeg hadde gatemat i Thailand som var utrolig. Krydderne var uforglemmelige. Tror du mat er en stor del av å oppleve et nytt sted? Ja, definitivt. Det forteller så mye om kulturen. Har du noen gang tatt en matlagingskurs mens du er på reise? Ikke ennå, men jeg vil gjerne. Å lære å lage en lokal rett ville være en fantastisk opplevelse. Vil du bli med i en klasse? Sikkert. Det ville være morsomt å lære å smake på resultatene sammen. Hvilken rett vil du lære? Jeg vil gjerne lære å lage autentisk italiensk pasta. Det fascinerer meg. Hva med deg? Leksjon 7. Romkameratsøk. Hei Anna, jeg var på bussruten til Brock University og hørte noen lette etter en stille kvinnelig romkamerat. Virkelig, det kan være ganske utfordrende. Hva tror du gjør en god romkamerat? Jeg tror kommunikasjon er nøkkelen. Å kunne diskutere spørsmål åpent er viktig. Hva ser du etter i en romkamerat? Jeg foretrekker noen som er ryddige og respekterer delte rom. Det bidrar til å skape et komfortabelt bomiljø. Har du noen gang hatt en romkamerat? Ja, jeg delte leilighet på kollegiet. Det var en flott opplevelse totalt sett. Hva med deg? Jeg hadde en romkamerat i fjor, og vi kom godt overens. Vi likte å lage mat sammen.
Tror du å bo sammen med noen kan styrke vennskap? Definitivt. Å leve sammen kan føre til delte opplevelser og minner. Hva er ditt favorittminne med en romkamerat? Vi hadde filmkvelder hver fredag. Det var en morsom måte å slappe av etter en travel uke. Har du noen tradisjoner med dine tidligere romkamerater? Vi pleide å ha spillkvelder. Det var en fin måte å knytte bånd og ha det gøy. Hvor viktig tror du kompatibilitet er når du velger romkamerat? Veldig viktig. Lignende livsstil kan forhindre konflikter. Hvilke spørsmål vil du stille en potensiell romkamerat? Jeg vil spørre om deres daglige rutine og hvordan de håndterer gjøremål. Det er godt å kjenne hverandres vaner. Hva med deg? Jeg vil spørre om deres sosiale liv. Det er hyggelig å vite om de er mer reserverte eller utadvendte. Har du noen gang møtt noen konflikter med en romkamerat? Ja, en gang var vi uenige om støynivået. Det ble løst etter en rolig diskusjon. Hvordan håndterer du vanligvis konflikter? Jeg foretrekker å ta opp spørsmål direkte, men respektfullt. Det er bedre å snakke ting ut før de eskalerer. Tror du det å bo alene har sine fordeler? Absolutt. Det gir deg mer frihet og privatliv. Men det kan føles ensomt noen ganger. Hva foretrekker du? Jeg liker å ha min egen plass, men å bo sammen med noen kan også være morsomt. Det kommer virkelig an på situasjonen. Hva er ditt ideelle boarrangement? Jeg tror jeg vil ha en balanse, kanskje en liten leilighet med en romkamerat for kameratskap, men nok privatliv. Hva med deg? Leksjon 8. Fremtidige ambisjoner. Hei, Anna. Jeg tenkte på karrieremålene mine og hvordan de kan endre seg. Det er interessant. Hva vurderer du for fremtiden? Kanskje i fremtiden vil jeg starte min egen virksomhet. Det høres denne ut, men utfordrende. Hva med deg? Jeg vurderer å videreutdanne meg. Jeg tror en mastergrad vil åpne for nye muligheter. Tror du utdanning er viktig for å lykkes? Absolutt. Det gir verdifull kunnskap og ferdigheter. Men jeg tror også erfaring er avgjørende. Hvordan planlegger du å få mer erfaring? Jeg leter etter praksisplasser innen mitt felt. De kan gi praktiske ferdigheter og hjelpe meg med nettverk. Har du noen gang gjort en internship? Ja, jeg praktiserte i et teknologiselskap i fjor sommer. Det var en øyeåpnende opplevelse. Hva håper du å lære av praksisplassene dine? Jeg håper å få praktisk erfaring og lære å bruke studiene mine i virkelige situasjoner. Hvilke ferdigheter tror du er avgjørende i ditt felt? Tilpasningsevne og problemløsning er avgjørende. Teknologibransjen endrer seg raskt. Hvilke ferdigheter ønsker du å utvikle? Jeg ønsker å forbedre kommunikasjonsferdighetene mine. De er viktige for teamarbeid og presentasjoner. Liker du å jobbe i team? Det gjør jeg. Å samarbeide med andre fører ofte til bedre ideer. Hva er din favorittdel med å jobbe i et team? Jeg elsker idédugnad. Det er spennende å høre forskjellige perspektiver.
Tror du teamarbeid kan være utfordrende noen ganger? Definitivt. Motstridende ideer kan føre til spenning, men jeg tror at det å løse problemer åpent hjelper. Hvordan håndterer du uenigheter i en gruppe? Jeg prøver å lytte aktivt og finne felles grunnlag. Det er viktig å respektere alles meninger. Har du noen tips for effektivt teamarbeid? Tydelig kommunikasjon er nøkkelen. Å sette mål og roller hjelper alle å holde seg på samme side. Hva synes du om lederskap i team? God ledelse kan inspirere og motivere gruppen. Jeg vil gjerne utvikle lederegenskapene mine i fremtiden. Ser du deg selv i en lederrolle en dag? Kanskje. Jeg tror det ville være givende å veilede et team mot suksess. Jeg forstår imidlertid helt utfordringene som følger med det. Absolutt. Men med erfaring og engasjement er det definitivt oppnåelig. Lykke til med forretningsplanene dine. Takk, Anna, og lykke til med utdanningsmålene dine. Leksjon 9. Motefunn. Hei, Anna. Jeg handlet nylig, og jeg fant noen klær som bare ikke passet riktig. Det er frustrerende. Hva var galt med dem? Det er som om klærne er laget for noen med en helt annen kroppsform. Har du noen gang opplevd det? Definitivt. Noen ganger passer ikke stiler til figuren min. Det kan være nedslående. Hva ser du vanligvis etter når du handler? Jeg søker trøst og passform først. Hvis det ikke er behagelig, vil jeg ikke bruke det. Hva med deg? Jeg ser etter allsidighet. Jeg elsker stikker som jeg kan kle opp eller ned til forskjellige anledninger. Har du en favorittklesvare? Jeg har en klassisk denimjakke. Det går med nesten alt. Hva er ditt go-to-stykke? Jeg elsker mine svarte leggings. De er så komfortable og stilige. Tror du motetrender påvirker valgene dine? Noen ganger, men jeg foretrekker tidløse stiler fremfor flyktige trender. Hva med deg? Jeg liker å eksperimentere med trender, men jeg holder meg alltid til det som føles riktig for meg. Har du prøvd noen nye stiler nylig? Jeg eksperimenterte med lagdeling, og det ble bra. Har du prøvd å blande mønstre? Ja, jeg elsker å blande striper med blomster. Det kan skape et morsomt utseende. Synes du tilbehør er viktig? Absolutt. Et godt tilbehør kan heve et antrekk. Hva er ditt favoritttilbehør? Jeg elsker statement-halskjeder. De kan forvandle et enkelt antrekk. Har du en favoritt-type tilbehør? Jeg liker klokker. De er praktiske, men legger også til stil. Hva synes du om bærekraftig mote? Jeg tror det er avgjørende. Å velge miljøvennlige merker bidrar til å redusere avfall. Handler du fra bærekraftige merker? Jeg prøver å. Det føles godt å støtte miljøet. Hva er ditt favoritt bærekraftige merke? Jeg liker virkelig et merke som bruker resirkulerte materialer. Designene deres er unike og stilige.
Tror du mote kan være en form for selvuttrykk? Definitivt. Måten vi kler oss på sier mye om personligheten vår. Hvilket budskap vil du at stilen din skal formidle? Jeg vil at stilen min skal vise at jeg er trygg og kreativ. Hva med deg? Jeg vil at min skal gjenspeile min avslappede og eventyrlystne side. Det er en del av hvem vi er. Leksjon 10. Miljøvennlige valg. Hei, Anna. Jeg leste en artikkel om hvordan små endringer kan gjøre en stor forskjell for miljøet. Det er flott. Hva slags endringer snakker de om? De nevnte enkle handlinger som å spare vann. Det er noe vi alle enkelt kan gjøre. Hva er tankene dine om det? Definitivt. Hver liten bit hjelper. Å slå av kran mens du pusser tennene kan spare mye. Har du noen vannbesparende tips? Jeg prøver alltid å ta kortere dusjer. Det gjør virkelig en forskjell. Hva med å unngå plast? Ja, å bruke gjenbrukbare poser og flasker er en god start. Det reduserer avfallet betydelig. Har du gjort noen endringer i din daglige rutine? Jeg har begynt å ta med min egen kaffekopp til kaféer. Det føles bra å redusere engangskopper. Hva med deg? Jeg har byttet til bivoksinnpakninger i stedet for plastfolie. De er miljøvennlige og fungerer bra. Tror du folk blir mer bevisste på miljøspørsmål? Jeg tror det. Flere diskuterer bærekraft, noe som er oppmuntrende. Hva synes du er den største utfordringen? Jeg tror det kan være vanskelig å endre vaner. Det tar tid å tilpasse seg. Hvordan holder du deg motivert til å være miljøvennlig? Jeg minner meg selv om den positive effekten. Å se på dokumentarer inspirerer meg også. Har du en favoritt-økodokumentar? Ja, jeg elsket den om bevaring av havet. Det åpnet virkelig øynene mine for problemene vi står overfor. Hva er din favorittmåte å engasjere seg i miljøaktiviteter? Jeg liker å delta i lokale oppryddingsarrangementer. Det er givende å se umiddelbare resultater. Har du noen gang deltatt i et samfunnsprosjekt? Jeg meldte meg frivillig til et treplantingsarrangement i fjor. Det føltes godt å bidra til en grønnere fremtid. Hvilke andre handlinger synes du er viktige? Å plante trær er avgjørende. De hjelper til med å rense luften og gi habitater. Hva er ditt favoritte? Jeg elsker kirsebærtrær. Blomstene deres er så vakre om våren. Har du et favorittre? Jeg liker eiketrær. De er sterke og solide. I tillegg gir de skygge om sommeren. Hvordan kan vi oppmuntre andre til å delta i vår innsats? Deling av tips og informasjon på sosiale medier kan spre bevissthet. Det er en fin måte å inspirere andre på. Hva er en ting du vil se flere mennesker gjøre? Jeg vil gjerne se flere som driver hagearbeid. Å dyrke din egen mat er givende og bærekraftig. Takk for at du så på. Vennligst abonner, liker og del videoene og kanalene våre.